Hallo, ja. Vi klagar lite försinkelse här. Eko här också. Men välkomna till ökt nummer två. Fortsatt lite inkörningsproblem på det tekniska. Det är lite mycket att hålla styr på för en gammal man, men det går sig till. Idag så ska vi först repetera lite ifrån uppstartsökti förra veckan. Vi ska se på en video. Och så vill jag stoppa den undervägs och prova förklara lite av det som sker. Och till slut så ska vi börja att studera det här Bitcoin white paper. Själva grundlagsdokumentet. Gå in i det för första gången. Det var ju läxa till idag då. Läxa. Så jag vet inte om ni har lastat den i. Inte så är jag inte så vad som faller. En annan ting var ju, vi prövde ju också på att lasta ner i Bitcoin testlommebok sist. Och det var två som fick det till. Och fick överfört Bitcoin, test Bitcoin till varandra. Men det var problem särskilt på iPhone. Apple och Bitcoin är två ting som inte går och som gått samman. Men det var någon jag såg efterpå på diskussion inne på Canvas. Det var någon som hade fått det till med en annan lommebok. Copay. Vet inte om någon har lyckats, kanske någon andra. Den lommeboken som vi prövde, eller så de prövde, den var ju bara stående och synka mot blockkedjan hela tiden utan att ge resultat. Men helt på början att det, han Torbjörn gick ju igenom uppsättet. Sedan gången så har jag lagt in lite mer litteratur på pensumlistan. I tillägg till den här. Så jag har länkat till. Lira väl tre andra kortare stycke artiklar. Jag kan komma mer där också. Vi får se lite undervägs. Kort repetition av omfånget på kursen. Cirka 40 timmar. Detta här justerar mig lite. Eftersom det passar, men runt 40 timmar i arbetsuppgåva mittvägs, då vill vi säga ute i oktober då. Vi planlägger ett seminar på en cirka 4 timmar. Så också en del av kursen. Och så blir det examen 27 november. Tack för det. Ja. Ja. Då ska vi ha ljud. Ja. Tack ska du ha. Fortsatt lite teknisk inkörningsproblem. Ja. Examen 20 november. Typ stått, inte stått. Och så exa sist dag med in. Jag vill inte säga kanske minimal, men med en viss intresse för detta så klarar alla den examen. Det ska inte vara en vansklig kurs slik sett. Det kanske är vanskligt att tränga in i det och förstå detta. Men när de klarar det så är examen och detta
Helt greit. Hvis de har spørsmål underveis, så ikke nøl med å avbryte den, bare still spørsmål. Ja, dette var pensum lista slik hun ser ut nå. Det her white paper, originaldokumentet, skal vi gå gjennom i dag, så langt som vi kommer. Bok i. Et kapittel som jeg har skrevet i bok, så heter Teknologien endrer samfunnet. Så er det litt enklere forklaring av det hele. Og så er det et litt større dokument som heter Open Matters. Ja, dette ligger på pensumlista. Dette skal vi også gå gjennom etter hvert. Og så var det den øvelsen som vi begynte på siste. Hvor mange her er det som har fått det til? En? Det var jo bare for å se hvordan fungerer dette. Ha en bitcoin-lommebok på mobilen, gjøre en transaksjon, først få overført bitcoin og utføre en transaksjon. Det er ikke noe hokus pokus egentlig, men det var litt styr med å få det til. Og så var det da originaldokumentet som vi kommer til å bruke en del tid på. Og hvis de husker tilbake til sist, så nærmer vi oss 10-årsdagen for bitcoin. 31. oktober. Ja, jeg tror ikke det er forelesing den dagen, men jeg tror det er dagen etter. Da vil jeg anbefale så mange som mulig å møte opp. Da er det litt mer markeret. Systemet ble satt i drift 3. januar 2009. Og det hadde også ruslet og gått. Så å si uten problem. Det har vært et par problemer. Noen som kunne ha vært alvorlig, men som ble oppdaget tidlig og av vennlig sinne folk. Så da ble det rettet opp. Og så har det ruslet og gått. Og så har det vært mange skandaler, innbrott, folk har mistet penger. Men det har ikke noe med bitcoin-systemet å gjøre. Det har med omgivelsene, ulike tjenester som bruker bitcoin, vekslingstjenester ikke minst, det har vært mye merkelig. Og er fortsatt mye merkelig. Ja. Før vi begynner med videoen, og en repetisjon av hva er bitcoin. Og også, jeg sa første dagen, dette kurset heter bitcoin, blockchain-teknologi og den digitale økonomien. Og grunnen til at jeg vil å legge så stor vekt på bitcoin, det er fordi jeg mener at hvis du skal forstå dette, hvis du skal forstå teknologien, så bør du forstå bitcoin. Både fordi bitcoin var det første blokkjedesystemet, og så å si alle andre system bygger på bitcoin-teknologien. Mer eller mindre. Visse forandringer, en del forandringer, men konseptet er det samme som bitcoin. Så bitcoin er da først og fremst en infrastruktur, et system for å overføre verdier mellom personer eller mellom maskiner. Den bruker det som heter blockchain som lagringsstruktur. Og ikke minst, den er åpen for alle til å bruke og delta i. Vilkårsløs på nynorsk. Permissionless på engelsk. Det er viktig, for det finnes blokkjedesystem som er lukka. Helt lukka, så private system. Det finnes system som er delvis åpne,
Så du har her en skala fra fullstendig åpne, slik som bitcoin og mange andre, Ethereum, haug med andre, ti system som blir brukt kanskje mye i næringslivet. Eller tenkt brukt, da. Det er ikke mange, fortsatt ikke mange eksempler på fungerende applikasjoner eller fungerende bruk av blokkjedesystem. Men det finnes mange, mange tilbud, da. Og vi skriver ofte, vanskelig å være konsekvent, men vi skriver ofte Bitcoin-systemet med stor B. Så er det òg en pengedel, en valutadel, som òg heter bitcoin. Så da er heildigitale kontanter, der det er ingen sentralbank. Alt er styrt av programvare. Og ofte skriver vi da valutaen bitcoin med liten b. Vi nevnte òg at én bitcoin kan deles inn i 100 millioner satoshi. Så er det den minste enheten i systemet. Og bitcoin-systemet kjenner bare til satoshi. Det fins ikke noe som heter bitcoin i bitcoin. Alt blir regna i satoshi. Så hvis du overfører én bitcoin til Håvard, så overfører du 100 millioner satoshi, og ikke én bitcoin. Men det er jo det samme som én bitcoin. Og totalt så blir det bare 21 millioner bitcoin. Og i virkeligheten blir det en god del mindre. Folk er skjødesløse. Masse lommebøker, masse nøkler. Altså krypteringsnøkler. Så vi kan trygt gå ut ifra at det blir en god del mindre enn 21 millioner bitcoin. Slik ser frigivingen av bitcoin ut. Mesteparten av bitcoin er alt trykt opp, som du kan si det. Vi har i dag litt mer enn 17 millioner bitcoin. Og de sier da at den utgivningstakten, den flater ut. Så det nærmer seg snart grensa. Det vil si, den grensa på 21 millioner, den blir jo ikke nådd før i år 2140. Så det er lenge til. Men det meste vil være frigitt innen den tid. Vi skal gå nøye gjennom dette her, men akkurat i dag så kommer det 12,5 nye bitcoin til verden hvert tiende minutt. Mens vi sitter her i disse 2 timene, så har vi da fått 12 ganger 12,5 bitcoin. Jeg tar ikke det i hodet, men det er vel bortimot 150 bitcoin. Torbjørn han er rask i overrekning. 150 bitcoin mens disse 2 timene pågår. I snitt, da. En annen viktig side ved bitcoin, og for så vidt alle kryptovaluta, er at de i høyeste grad er tverrfaglige. De er sammensatt av flere disipliner. Det er selvsagt teknologi, sant? Det er på en måte utgangspunktet. Og det kommer vi heller ikke utenom når vi skal studere dette. Men det er egentlig like mye økonomi. Og det er jo den vinklingen vi har tatt i dette kurset. Dette er et valgfag innenfor økonomi. Og vi legger vekt på
økonomidelen. Så er det òg det du kan kalle samfunnsmessige sider av bitcoin. Måten hele systemet blir styrt på, måten endringer skjer på, det er jo ikke ulikt andre åpne system. Vi kjenner til open source, altså fri programvare. Ulike modeller, sant? Men det fins jo noen gjennomgående regler eller måter å styre den typen system på. I og med at ingen eier bitcoin, ingen eier Linux egentlig, så må en komme fram til en konsensus, en slags konsensus når en skal gjøre endringer i programvaren. Det er kjempeutfordring for åpne system. Det er mye lettere for Microsoft å bestemme seg for hva Windows 11 skal inneholde. De trenger ikke bli enige med oss og mange andre. De bør jo selvsagt sjekke litt, men til slutt er det Microsoft som bestemmer. Men her er det ingen enkeltaktør som bestemmer. Da må en finne fram til felles enighet. Og hvis en ikke gjør det, så får du en avskalling eller en forgreining, eller du kan plutselig få to programsystem som ikke er helt kompatible. Det skjer i Linux-verden, har du mange varianter. Folk som har lyst til å gjøre det på sin egen måte, tar kopi av koden, gjør noen forandringer. Og det samme har du i kryptovalutaen, bitcoin, andre. Det skal vi òg se nærmere på seinere. For når det gjelder kryptovaluta, så blir det litt spesielt. Fordi i og med at du har penger inne i bildet, så hvis du da får en forgreining, du får to, plutselig får du to bitcoin-system. Hvis du da eier bitcoin før den forgreiningen, så får du plutselig dobbelt så mye bitcoin. Det høres jo fantastisk ut. Og så er det en del hake ved det òg, da, som vi skal gå inn på. Men programvaremessig så er det ikke ulikt andre åpne system. Valutamessig så blir det noe nytt. Du får på sett og vis en inflasjon i systemet på den måten. Det var for det meste repetisjon av forrige time. Og så tenkte jeg at vi skal sette i gang en video. Så da er Andreas Antonopoulos. Jeg nevnte han. Ja, han har jo skrevet pensumboka. Men han er jo da kanskje den fremste talspersonen for bitcoin. Han som står her, er født og oppvokst i Hellas. IT-utdanning fra England og yrkeskarriere i USA. Og han er jo profesjonell foredragsholder siden 2013. Og reiser rundt om i verden, snakker om bitcoin. Spesielt bitcoin. Han snakker om andre ting òg, men det er særlig bitcoin. Han har vært to ganger i Norge, Oslo. Fins massevis av opptak på YouTube og ellers på nettet. Han er som regel med på podkasten 'Let's Talk Bitcoin'. Jeg vil anbefale den. Der er mye snadder for de som er interessert i bitcoin, for de som er interessert i kryptovaluta. Helt ikke. Han er det som heter teaching fellow. Jeg mangler en A. Teaching fellow universitetet i Nikosia. Jeg nevnte første gangen at jeg har gått gjennom masterutdanning. Digital currencies ved universitetet i Nikosia. Og han er da en av underviserne. Han underviser på introduksjonskurset, så jeg
åpent nettbasert kurs, såkalt MOOC. MOOC. Og den kan alle melde seg på. Den er jo litt tilsvarende det kurset som vi driver med her. Hakket mer teknisk, teknologisk og klart. Den som underviser også er vel hakket kvassere når det gjelder teknologi og forståelsen av bitcoin. Og det kurset fungerer jo også på en måte som et lokkemiddel til masterprogrammet. I og med at det er gratis å følge. Og hvis du vil da ta masterutdanningen etterpå, så må du jo selvsagt betale for det. Men de får mange studenter på den måten. Da skal vi se om vi får starte. Jeg hadde tenkt å stoppe. Jeg kommer til å stoppe videoen underveis. Og så hadde jeg tenkt å veksle mellom PowerPoint, lysarkene mine og videoen. Det viser seg at det er ikke helt enkelt i Adobe Connect. Så jeg stopper videoen, og så snakker jeg heller om enkelte deler av den. Uten å vise lysarkene. For da er det litt mye klabb og babb. Vi ser om vi får tider der. Ikke helt. Da får vi se om det går bra. Og si da at denne videoen heter Bitcoins Origin. Og det er, han snakker om bakgrunnen for bitcoin, og han snakker om de store linjene. Altså, hva er da, om du vil, poenget med bitcoin i den store sammenhengen? Det er viktig å ha klart for seg. Han er ganske kritisk til dagens finansielle system, som du vil høre. Da, og bankene. Men dette kan vi jo da diskutere underveis. Men slik at de er klar over at dette er en overordnet omtale av bitcoin. I'd like to start with the Genesis story and take you back to when this started. In October of 2008, a paper was published called Bitcoin. And that paper explained how the system works. And it was published under a name of Satoshi. And we now know that this is not a real name. We don't know who Satoshi Nakamoto is, or they are. So somebody out there on the internet came up with an idea of how to build a digital currency, and they published the paper in October of 2008. Now, they had also written a prototype software program that ran the Bitcoin software, which they launched on January 3rd, 2009. So just a few months later. And that was the beginning
of the Bitcoin system. It was the beginning of the Bitcoin network. It was the beginning of the Bitcoin currency. It was also the introduction to the world of this new concept, which has now become a word that gets said on TV every single day on the financial news channels, which is blockchain, which is one of the technologies behind the Bitcoin technology. So this sounds like a weird story, right? Some person, we don't know who it is, shows up on the internet, posts a paper, launches some software. Some other people run this software as well. And this thing starts running. Embedded within the very first block that was created on the Bitcoin blockchain, there was a message. And this message was handcrafted into the Bitcoin software. And it was embedded in there for a reason. And the message is the headline from that day from a British newspaper, the Times of London. And it says, January 3rd, 2009, Chancellor of the Exchequer on the verge of second bailout for headline for that day, the day Bitcoin was launched, was that the British Chancellor of the Exchequer, which is like the head of the Treasury here, right, was going to start a second bailout for the banks. Now, this may have been a coincidence. I don't think it was. I think that message tells us a bit about the motivation behind Bitcoin. And part of the motivation behind Bitcoin was this idea that the financial system that has existed and hasn't really evolved much in the last 20 years isn't serving us. It's serving someone very well, just not us. And what's ironic is when I say us, I'm looking out at a bunch of people who represent 5% of the human population, the most privileged, who have access to the most advanced banking in the world, who have access to multiple foreign currencies, who have the ability to send and receive money with their bank. How many of you here don't have a bank account because you can't get one? One. Great. The average percentage in the United States is 18%. That means 60 million people don't have bank accounts in this country. Want to take a guess about who those people are? Poor. The poor? That's a great answer. Poverty is one of the main reasons why people don't have access to financial services, but also lack of documentation. A lack of documentation may be because they don't have legal documentation. So, of course, illegal immigrants are one of the big groups that doesn't have banking in this country. But it can also be because they don't have documentation for other reasons. A lot of perfectly legal residents of this country also don't have a driver's license. Or they don't have the necessary literacy or numeracy to open bank accounts. And in this country, 18%, that's the lowest percentage in the world for the unbanked. Every other country has more people who are unbanked, with some countries having more than 80% of the population having no Han snakka om de som da ikke har bankkonto i egentlig i verden, men nå i USA han bruker seg eksempel 18%. Sier han at det det lengste i
I alle land, det stemmer jo ikke da, men men det er klart, dette er jo et det er et stort problem, og dette er det er ikke et stort problem for oss i Norge. De fleste har eller kan få bankkonto i Norge. I USA så er det et stort problem. 18% er jo mye da, av befolkningen. Og i andre land så er jo det tallet, den prosentdelen, mye, mye høyere. Det er en stor del av folk som ikke er med i den globale økonomien. Mer enn 2 milliarder voksne har ikke bankkonto. Og mange av dem vil heller ikke få det. Nå viser tall fra Verdensbanken og IMF at antallet uten bankkonto har vært færre de siste 10 årene. Men fortsatt er det altså mer enn 2 milliarder på verdensbasis. But at the same time, if you talk to people in this country, you'll already realize that the banking system doesn't serve us either. It doesn't. Right? The same people who are quite happy to sell a variable rate subprime mortgage to you or your parents or your brother or your children and then walk away from a pile of debt and get bailed out. None of them went to jail. More than 1 million homeowners lost their home in the United States, right? And at the same time, while they were doing the foreclosures, they were using a technique called robo-signing, where they were signing the foreclosure documents on deeds they didn't even own. No one went to jail. They were packaging toxic securities up in a technique called CDOs, that they knew were fraudulent, and they were talking amongst themselves and saying, these are fraudulent, so don't buy any, but we'll sell them to the customers. And no one went to jail. So who are they serving? Themselves. Well, themselves, yes. But also not just themselves. Ironically, a lot of the people who work at banks are part of a middle class who are not being served by the banks themselves either. Right? They serve the weapon dealers. They serve the warmongers. They serve the money launderers. They serve the international drug cartels. They serve the multinational corporations, but they don't serve us. And if they don't serve us here in this country, imagine how much worse it is everywhere else. If you can't imagine, I can tell you, much worse. Much, much worse. So here we are. After 25 years of the internet, the world is more connected than it's ever been. The ability to communicate information instantaneously anywhere in the world exists for a very large part of the human population. More people have access to the internet than have access to clean drinking water. More people have access to cell phones than have access to clean water. And yet, in the last 20 years, banking hasn't gotten better. It hasn't gotten more inclusive. If anything, we're backtracking. Because over the past 15 years, international finance has become a weaponized tool of geopolitics. It's been used by powerful countries to attack powerful countries in the form of sanctions, currency controls, embargoes, and other forms of economic pressure. So banking isn't serving more people, it's serving fewer people. And more countries are finding themselves in situations where, for no fault of the citizens of that country, they're under embargo or facing currency controls. And they can't transact with people in other countries. And they face calamitous economic conditions where they watch their life savings disappear overnight. And this happened to my family in Greece in the 80s, twice. And it's happened again and again throughout South America, throughout Africa, again and again and again. It's currently happening in Venezuela,
It's on the cusp of happening in Turkey. It's happening in Greece again. It's beginning to be a problematic situation in Argentina, in Brazil. Ja, det er klart at han kommer jo med en del påstander her som kan diskuteres og bør diskuteres. Men og det der med at banksystemet, bank og finans, ikke tjener deg. Det skulle ha gjort, det kan jo absolutt diskuteres. Om hele systemet vårt er verre, i stedet for vårt er bedre, er jo også en påstand som er litt vanskelig å, vanskelig å verifisere. Og kan absolutt diskuteres, men det er klart at i kjølvattnet av finanskrisen, altså det 10-årsjubileum for finanskrisen også, så er det absolutt verdt å stille spørsmål i, og så får man heller diskutere hvor mye sant det er i det. Men så en del av det store bildet, så er det viktig. Vi kjører litt tid, og så før vi tar pause. So, the economic system that we have is not serving people. And the internet hasn't brought us a financial system that connects everyone together. And part of the reason for that is because modern banking has become a deputized system of law enforcement domestically and a militarized system of control internationally. Our banking is part of the domestic police system, and it is part of the international military system, just like the banking in every other country. It doesn't serve commerce. It serves politics. So, back in the early days of Bitcoin, something interesting happened. It was an organization called WikiLeaks that was publishing secrets that the US State Department didn't want published. Secrets about war crimes committed by US forces. And as a result, they wanted to shut down WikiLeaks. And one of the ways they were trying to shut down WikiLeaks is by prohibiting people from sending money to support that organization. Right? So, of course, the US government first appealed to the court system to get the necessary convictions in order to stop WikiLeaks from breaking the law. Of course they didn't. WikiLeaks wasn't breaking the law, and therefore they couldn't take them to court. They didn't have the basis in law to take them to court. Instead, what they did was they pressured Visa, MasterCard, American Express, PayPal, and all the American banks, and cut WikiLeaks off without any legal process. Now, at the same time, you could use your Visa card to send money to racist groups in Alabama, to send money to all kinds of atrocious political groups around the world, but not WikiLeaks. As this was happening, Bitcoin was just emerging. And within it, buried in that first block, was that little message. And that little message said to me and to many others, this is why we're doing this. This is why Bitcoin needs to exist. Because 25 years into the internet revolution in this world, we are no closer to having a global connected community in finance than we were 20. Siste han snakket om var jo det første egentlig reelle bruken av Bitcoin, og det var i forbindelse med WikiLeaks, som fikk stoppet alle transaksjoner i 2010, ved at amerikanske myndigheter presset, som han sa, Visa, MasterCard, PayPal, amerikanske banker, til ikke gjennomføre betalinger til WikiLeaks. Då vart Bitcoin på sätt och vis räddningen för WikiLeaks. De var brukt till att överföra medel till organisationen. Det intressanta är att Satoshi Nakamoto, alltså grundläggaren, jag vet inte helt,
bak systemet advarte mot å bruke bitcoin i den kan si, spente situasjonen. På diskusjonsforum så advarte han sterkt mot å bruke bitcoin fordi han var redd for at bitcoins system var alt for svagt og kanskje ikke kom til å overleve hvis myndighetene sette inn mottiltak. Nå ble bitcoin brukt, og bitcoin overlevde jo også der, men det er jo interessant at han eller hun eller de som grunnleggere advarte mot å bruke bitcoin i den situasjonen. Og det var jo et godt poeng, for bitcoin var altså sikkerhetsmessig, robustmessig, så var bitcoin ikke spesielt sterkt i 2010. Det skulle ikke store ressurser til for å egentlig knekke systemet. Det er noe helt annet i dag. Vi tar en pause. Kvart over. Se om vi får... Skjønte de hva han sa? Lyden var ikke helt bra. Vi skal se om vi får på teksting her, så er det litt lettere å følge med.
Ja, da startet jeg på at jeg glemte jo da også å stoppe opptaket min. Da får du en 15-minutts tomt innslag. Vi fortsetter med videoen. Vi fant ikke ut av denne tekstingen, så vi får prøve å få fanget opp uten teksting. Det går vel greit. Litt dårlig lyd var det òg. Han snakker mye om finanskrisen, og vi skal ta det opp igjen litt senere. Men han snakker om bailout. Jeg vet ikke hvor jeg har vært borti i ulike økonomikurs. Ikke vært inne på det. Altså, bankene måtte da hjelpes ut av knipa. Og styresmaktene med store summer som ble sprøtt inn. Og den referansen til den startblokken var òg til denne her bailout og exchequer, altså ja, vi skal se på det litt senere. Men da de som styrer økonomien i landet. OK, da fortsetter vi videoen. And the financial system is not getting better at serving people, it's getting worse at serving people. And with control over money comes corruption. We all know that, right? Power corrupts, absolute power corrupts absolutely, and there is no more absolute power than power over money. You have freedom of expression? Great. But if I can control where you spend your money, you don't have freedom of expression. You have the freedom to vote, but if I can control who can send money to political parties and which political parties, you don't have the freedom to vote. Watch what's happening in Russia or Turkey. That's straight out of the playbook of Putin, right? Starve them of funds, no opposition. Election with only one candidate, I win. Also, democracy. The bottom line here is this. Bitcoin didn't appear in a vacuum. And for many people, it seems miraculous how Bitcoin emerged suddenly in 2009. And nobody noticed at first. It was just the purview of a few weird geeks in a few weird mailing lists. But after a while, people started noticing, and now it's become this worldwide phenomenon. And you might be skeptical, like, some person we don't know invented something we don't understand, launched it onto the world, and now, you know, my younger cousins think I should invest all of my money into this thing, and my aunt thinks it's a pyramid scheme, and I can't tell who's right. If you think about this as an investment, you may be missing the most important point, which is that what this represents isn't an opportunity to get rich, isn't an opportunity to find a new thing to invest in. It's an opportunity to change the fundamental way that finance, money, and banking works in the 21st century worldwide. And if you don't change it for you, if you don't think you need to change it for you, think for a moment about the billions of people who have no access to banking and no hope of ever getting access to banking. And then think about what happens if all of them are able to run a bank on a $25 Android phone, and what that does to our world. Some bad people are going to be able to do some transactions, and that's okay, because some billions of people, or good people, are going to be able to do some transactions. And that's how it works. And on that simple balance, we can change the world. So my interest in Bitcoin stems from two sides. On the one hand, I'm a geek. I love technology. It's so cool, and I get so excited by it that I can't sleep, and I want to read everything about it, and then I discover something else, and that's even more excited, and then I stay up longer, and I have some more coffee,
And I read more, and I just get all excited. Some of you share that with me. You don't have to. It's okay. But some of you I know exactly what I'm talking about. And that's a really cool reason to be interested in this technology. It's the kind of technology you can learn about. It's the kind of technology that can lead to a computer science degree or a specialization in another field of study. It's something that you could learn as an accountant, as someone who works in insurance or finance, and it would be really useful and interesting as part of your career, just like learning how to use databases or build a website or whatever else you might be interested in technology. But on the other hand, I look at this technology and I'm interested in it because of politics. Not the politics of parties, the politics of principles. The politics of growing up as a kid in Greece and seeing what happens when money stops working. And this is an experience I don't wish on anyone. And it's an experience that is alien to Americans, at least in the modern era. And I hope it remains alien, but I'm not that sure it will. The bottom line is that money is this magical technology, and as long as it works, we don't need to know how it works, we don't concern ourselves with it, and we don't need to really worry about it too much. Because if we did, and we actually read about how money works, we'd be horrified. Surely, that can't be true. They just make it out of thin air and distribute it to banks. They get to lend out money that didn't exist and then charge us interest and get richer and richer. No, come on, that's a scam. That's a pyramid scheme. The dollar works on a pyramid scheme? Tell me it isn't so. If we understood modern central banking, most of us would be horrified. So it's convenient that as long as it works, we don't really need to pay attention. Well, let me tell you something. In 2008, it broke. And we didn't fix what broke. In 2008, our economy broke, the worldwide economy broke, and central banking broke hard. And it hasn't been fixed. In the meantime, since then, the world has issued almost $100 trillion in debt, by some measure. All of which is money borrowed from your future retirement plans, from your future education plans, from your future healthcare plans, from the economy. Right? And that money isn't going to be paid back. It's not going to be paid back. And there's a very simple reason for that. Everyone's broke. JP Morgan Chase is bankrupt. Citibank is bankrupt. Bank of America is bankrupt. Goldman Sachs is bankrupt. The United States government is bankrupt. Europe is bankrupt. The euro is bankrupt. Deutsche Bank is bankrupt. Japan is bankrupt. China is bankrupt. They're all bankrupt. They can play around with the books, hide some debt, make some bilateral agreements, shuffle shit around, pretend to bail out Greece, send the money and then backdoor it straight back to Deutsche Bank, find some other patsies, make it appear like nothing's happening. They're all bankrupt. And so at some point, there's going to be a reckoning. We never fixed anything. Ja. Finanskrisa den ganske viktig for å forstå, og for å forstå bitcoin og motivasjonen bak bitcoin. Og så han inne på, altså det var et sammenfall i tid, og det var jo ikke tilfeldig, 2008.
Det starta jo hele, altså det var jo, det bygde seg jo opp over lang tid, men den direkte utløsende faktoren for finanskrisen var jo at forretningsbanken Lehman Brothers gikk over enda. Og dermed så fikk du i tida av reaksjoner og egentlig panikk. Og det, du kan si de livsviktige blodårene mellom bankene, interbanksystemet, stoppa nesten helt opp. Og det ble akutt mangel, akutt likviditetskrise for mange, mange banker. Det viste jo òg hvor sårbart systemet egentlig er. Hvis én relativt stor aktør feller, så får du en dominoeffekt. Og så han Andreas påstår, det kan jo òg diskuteres. Ja, altså, krisa var i 2008, men vi har ikke løst den. Det er jo en, det kan diskuteres, men han er forsøkt løst med å pumpe masse penger inn i systemet. Han snakker om 100 trillioner dollar, jeg aner ikke, det kan sikkert stemme da, men enorme summer er sprøyt inn i systemet for å holde det, vil ikke holde det flytende. Men samtidig så har en da bygd opp enorm gjeld, både på nasjonnivå, men òg på individnivå etter hvert. Og det er jo et stort spørsmål om dette er bærekraftig. Men om, altså, om bitcoin er redningen? Nei, helt klart ikke, sant? Det er ikke snakk om at bitcoin er redningen her, men bitcoin er for mange et viktig alternativ. Det er klart, hvis du bor i Venezuela, eller nå Tyrkia, der valutaen stuper, og i Venezuela er det jo hyperinflasjon, så er det klart enten amerikanske dollar, eller altså en stabil valuta, eventuelt bitcoin, en redning. Mange land innfører jo restriksjoner på veksling, slik at det å få tak i for eksempel amerikanske dollar, så vil det være det mest naturlige. Det blir vanskelig. Igjen, bitcoin kjenner ingen landegrenser. Bitcoin kan brukes globalt. Nesten like enkelt som e-post. Nesten. Vi så da på, vi lekte oss med bitcoin testnet, så nå får vi si nesten. Men dette er jo det viktigste her. Altså finanskrisen og mange land som har store problemer. For mange så kan bitcoin være en, i hvert fall en redning slik på kort sikt. For ikke å tape alt du har spart opp. Now you don't have to believe me. You don't have to think that this is going to be important in your life, and I really, really do hope it doesn't. But one of the reasons Bitcoin was created, and one of the reasons it's important, is because it is neutral, because it is independent, because no one can control it, because no one can change its issuance, because no one can create it out of thin air. It's ironic that when you see criticism of Bitcoin by mainstream economists, they say things like, it's not backed by anything. And really, the question you should be asking at that point, and the dollar is? Of course, the dollar is backed. But you really don't want to hear that story as to what it's backed by. Because then you have to learn some history about Henry Kissinger and the Saudis and a little deal made in 1971. Some towers fell, some nasty things happened, and we've been at war for 18 years. But anyway, the dollar is backed by something. War. To protect oil. And Bitcoin is backed.
Ja, dollarn er da støtta opp, blir forsvart av militæret. Det er jo sette litt på spissen, men de har vel kanskje vært, altså de har vært borti ulike typer penger. Ifra oldtidens forskjellige remedier. Det kunne være fjøre, steiner. Eventuelt til gull, altså commodities. Og vi har i dag penger som egentlig money by law. Altså når staten sier at dette er penger, så er det penger. Og da, måten de gjør det på, er at de har rett til å kreve en skatt. Og de sier at skatten skal betales i norske kroner. Og hvis ikke, så blir det fengsel og ja, vann og brød. Altså, så på sett og vis kan du si at norske kroner, og for så vidt fiat-valuta, er forsvart med makt. Med lov og makt. Så ja, så Torbjørn sier nå, så kunne du tidligere gå inn i Norges Bank og kreve å få ut gullverdien av en 200-lapp, 1000-lapp. Tidligere sølv òg. I 1971 så ble penger sluppet fri fra gull. Altså den lenka, bindingen til gull, ble oppheva. Det var president Nixon som kunngjorde det i august 1971. Og det var jo egentlig en sensasjon, og mange trodde at dette ville bli kollaps over natta. Det ble det jo da ikke. Det jeg ikke visste, som Torbjørn fortalte sist, det er at helt fram til 1991 så kunne du fortsatt få veksla inn papirpenger i gull. I Norge. I teorien, ja. Nei, det var ikke så mange som gjorde det, kanskje, men du kunne gjøre det. Og da ble det òg stoppa. Så i dag, hvis du hadde sluppet inn i Norges Bank, så hadde du ikke fått noe annet enn en ny 200-lapp, 500-lapp. Kun papir. Kun tillit. Tillit til at styresmaktene, myndighetene, ikke setter dette over styr. I Norge så går det jo ganske bra, da. Men det er mange land der det ikke går bra. Så den tilliten kan være så som så. The same geeks who brought you the internet. Han stoppa jo da med, eller jeg stoppa videoen, og han sa jo da at dollar, amerikansk dollar So again, at some point, hopefully you never have to make this choice in your life because you can always have the freedom to choose one currency versus another. But at some point, you might be forced to choose between the bankers who brought you the Great Depression and the geeks who brought you the internet. And I hope you make the right choice. So again, at some point, hopefully you never have to make this choice in your life because you can always have the freedom to choose one currency versus another. But at some point, you might be forced to choose between the bankers who brought you the Great Depression and the geeks who brought you the internet. And I hope you make the right choice. But then again, if you hear some of the people in the whole blockchain, cryptocurrency, Bitcoin space talk, you might think that the goal of all of this is to eradicate government money as the first step towards eradicating government altogether.
and replacing all currencies with Bitcoin. One coin to rule them all. World domination. I'm not of that opinion. In fact, I think the idea of having only one world currency is a bit of a throwback to our current currency system. We've grown up with a system of currency where all currencies are backed by nation states. They represent flags, right? They have wrapped up in the commercial mechanism of value a bit of nationalism and patriotism and a flag waving person. And in each country, it's a different flag, and you know, they can all do their little chant. By the way, if you go to other countries, when they wave their flag, they also chant number one. It's a bit like when you ask people, are you a good driver? And they say, yeah, definitely. And then 80% of people say they're an above average driver. How does the math on that work? So we have become accustomed to a world in which currencies represent nations, and therefore they're part of this battle. It's like the world is a big chessboard, and currencies are pawns that are fighting on this big geopolitical battle. And the dollar wins if the ruble fails. It's country versus country. And in that environment, it's natural to think that currency as a system is a winner-takes-all system, or a zero-sum game, where the only way that one currency wins is by another currency losing. And that's a world det är ganska viktigt att han snackar om nu om en valuta så då ska få världens herredöme om du vill. Det världens reservvaluta är ju amerikanska dollar. Och en del av de mest ihuga Bitcoin förkämparen ser nog för sig att Bitcoin ska överta så världsvalutan och bli den dominerande valutan. En ting är att det är lite så typ på det i alla fall nu, och en annan ting är era önskele är det helt icke. Tränger med en världsvaluta. Det har varit föreslaget för, och jag vet inte om ni känner helt säkert John Maynard Keynes. En av de största ekonomerna kanske i förra århundra. Vi ska säkert diskutera det, men jag tror kanske många menar att Keynes var viktig. Han föreslog en världsvaluta som hette Bancor, B-A-N-C-O-R, samman med en tysk ekonom. Och han la fram det förslaget på en konferens, en våldsamt känd konferens i 1944, Bretton Woods-konferensen. Det var 1944, det var på slutet av krigen. De allierade länderna samlade sig för att finna ut hur de ska ordna ekonomin framöver nu efter krigen, för de såg ju att den gick mot slutet. Och för att prova hindra att detta skulle ske igen då. De trängde någon övernational ordning. Keynes, han kom representerade då Storbritannien, och han la fram förslag om Bancor, så en världsvaluta. Det skulle inte vara pengar så folk flest kunde bruka. Det skulle inte vara mynta, liksom. Det skulle vara en valuta som regulerade handeln mellan land. All internationell handel skulle göras upp i Bancor. Och avhängigt om du hade överskott eller underskott av Bancor då, så skulle regler eller övernationella institutioner gripa in och passa på att det här, den här balansen, att ett land inte kunde
eksporterer så mye at andre land ble skadelidende. Dette her er jo kjente problemstillinger. Dette sliter vi jo med fortsatt. Altså, i EU så har vi Tyskland som den store eksportøren, og vi har svake land lenger sør, sånn som egentlig får merke det der. Forslaget ble nedstemt, fikk ikke tilslutning til det. Og jeg vet ikke, i stedet, så, eller om i stedet, i alle fall et resultat av Bretton Woods-konferansen var at vi fikk Verdensbanken, og vi fikk den internasjonale pengefondet, altså International Monetary Fund. Ja, de to organisasjonene ble opprettet, og de har vært og er fortsatt viktige på hver sin måte. Så ingen verdensvaluta. Og hvis vi har en verdensvaluta, så er det fortsatt amerikanske dollar. Ja. Viktig, som Torbjørn minner om, altså den knytningen av valuta opp mot den amerikanske dollaren var også resultatet av Bretton Woods. Vi stod i et fast vekslingsforhold til amerikanske dollar, og det var også slik at med den knytningen så følte det også at du kunne få veksla inn valutaen din i guld. Og det var da kravet som til slutt gjorde at dette samarbeidet og denne bindingen brøt sammen. Og bak da så er det klart at USA sin krigføring i Vietnam var vel kanskje en direkte utløsende grunn. USA pådrog seg store kostnader og klarte ikke lenger å opprettholde forpliktelsene sine, rett og slett. Så de måtte si stopp. Which is a good summary of our current foreign policy. But also a good summary of the foreign policy of the European Union, China, and Russia. We are currently engaged in currency wars, and in those currency wars, we are expected to assume that our currency, which represents our flag, is the one we should be backing. But if you stop and think about that for a second, you suddenly realize that that's not money anymore. That token is no longer representing a commercial transaction. It's not representing value for use in business. It's representing something else. It's representing some kind of nationalistic flag-waving thing that you're trying to beat the other side with. And in that environment, if that's what you know, if that's what you grew up with, then when something like Bitcoin comes along, your natural inclination is to think, oh, this one could win the zero-sum game. This one could dominate all the others. But what if that's not how it plays out? What if instead, all along, money was simply a form of language? What if we understood that money is a way for us to communicate value to each other? And as a language, there can never be one that wins. There will always be variety. Because every place has its tradition and its special needs. We have languages like those of the Inuit that have 8 words for snow. They don't need that in the Kalahari Desert. So they're going to have a different language that has 20 words for sand, which they don't need in Alaska. But the bottom line is that languages adapt to the local environment, and they will always keep proliferating, and there isn't one wins. In fact, if you speak 3 languages or 4 languages, you're better off than if you just speak 1. So, in fact, having variety is what gives you greater value. What if money works that way? What if, in fact, we're going from a world with 195 currencies to a world with 1,000 currencies, to a world with 10,000 currencies, 100,000 currencies. And you can use as many of them as you want, or not.
And you can choose at any moment in time. And then when you hear that, you probably think, well, that sounds very fucking confusing. I don't want 1,000 currencies. I can barely keep track of how many euros are in a dollar when I go on vacation to Disneyland in Paris. Well, the good news is that we're not talking about traditional paper money. We're talking about purely electronic money. And all of the world's currencies are going to purely electronic money. At which point, the difficulty of trying to figure out which currency you have, which currency the shop will take, what the exchange rate is, and how to convert them, is something that disappears into your smartphone, or your iPad, or your smartwatch, or whatever other device is holding your money. And then the fact that you have 10 currencies really isn't an issue, because you don't Det er også interessant om vi ser det der med mange valuta og håndtering av valuta. Vi ser det i kryptoverden. Vi har flere tusen ulike valuta. Og så han sier, så tenker du umiddelbart, dette må jo bli forferdelig styr å holde, ja, rot å holde styr på. Men samtidig så om vi tenker at dette her er digitalt, vekslingen da beveger seg fra en valuta, en digital valuta til en annen, vil skje mer eller mindre sømløst. Det gjør det nesten på enkelt område. Du kan få kryptolommebøker som håndterer en haug ulike valuta. Det kan du enkelt veksle mellom, bare med mobiltelefonen din. Og slik vil det også bli med vanlige. Når jeg sier vanlige penger, så er det jo de norske kroner, euro, dollar. Det er egentlig utrolig at vi fortsatt har de vekslingsproblemer og utfordringene vi har i dag. Jeg tenker at kryptovaluta har vist en vei ut av det. Det vil bli sømløst etter kort. Og da trenger du heller ikke en valuta som han snakker om. Kanskje du tvert imot trenger mange flere valuta. Og så er det også selvsagt utfordringer med det, hvor det er knyttet opp mot. Men det blir ansatt. Men det å bevege seg fra en valuta til en annen blir mye enklere. Uansett om vi snakker om norske kroner, dollar, eller vi snakker om bitcoin og Ethereum. What if we're going to a world where fully connected, instantaneous commerce is possible by anyone, anywhere, and they don't even need to commit to a specific currency? And no currency wins, because we all win by having choice. And that's really what it boils down to. Until now, you get to use the currency of the country you were born in, and you don't have a choice. If you're an American, you also have the choice to use other currencies, but in many countries in the world, you don't. Just one. And you still have to use that one to pay for government services and pay your taxes and things like that. And you still have to play the games of geopolitics, because your retirement and your education fund and your healthcare and your job and your income and all of your expenses are denominated in the currency that they're using as a weapon. Not that you wanted to be playing in those games, but you get to. What does that look like? It looks like waking up in the morning and deciding to go to the supermarket early, because you know that at noon they change the prices every day. And eggs could be 30% more expensive later in the afternoon. That's what it looks like, and I've seen that in Greece, and they're experiencing that in Venezuela and Turkey today. So when you understand that Bitcoin happened in 2009, you might think, well, why? Who needs it? What are we going to do with this? Is it just about beating the dollar and having a new thing that wins everything? It's not. It's about having a choice. And for most of the people in this country, that choice isn't very important. But for the rest of the world, that choice is absolutely critical. Most people live under horrible governments.
that do not give them the freedom to transact with anybody, but they also don't give them the freedom to escape from whatever crazy war, attrition, trade war, currency war they're playing at the moment. Most people live in countries where it is impossible to distinguish between organized crime and organized banking. Although, to tell you the truth, the customer service from the black market organized criminal who changed my money in Argentina was a hell of a lot better than the Bank of Argentina where I tried to change it earlier. So maybe there is a way to tell the difference between organized crime and organized banking. Both are criminals. Some of them give better customer service. But if you live in a country like that, and suddenly something like Bitcoin comes into the world, not quite yet, because it's difficult to use, and not many people have the tools and the skills to use it, but one day soon, for many people, and already for some people, you suddenly have a choice. You can say, you know what? You go play your games, Mr. Erdogan. You want to try and play Russia against America in a currency and trade war, fighting over F-35s and S-400s, if you know what I'm talking about? Great. While you take the lira to trash, I'm going to take just a bit of my wealth and move it into Bitcoin, and no one can stop me, because this is an internet currency that doesn't pay attention to borders. And if you live in Venezuela and your government is in a death spiral, you can say, I'm going to take some of my money and I'm going to convert it to Bitcoin, or have someone send me Bitcoin from another country. And I'm going to be able to provide food for my children. And I'm going to be called a terrorist by my own government. And I'm going to break the law. And my children are going to get fed. We know of people who actually bought food on Amazon Prime, had it shipped to Colombia and smuggled into Venezuela using Bitcoin. Food. This technology gives people choice. And we already have more than 1,000 currencies that are trying to find different ways to use that same basic technology to do different things. It's a very exciting technical space which has erupted over the past 10 years and created this enormous diverse environment with a lot of exciting development going on. And at the same time, it's a giant speculative bubble with a lot of greedy people running around in circles screaming, trying to get rich. And at the same time, it's an enormously powerful international movement for freedom and choice that can change the lives of billions. Thank you. Yeah, that was Andreas Antonopoulos. Tenk at han bedre å få fram de visionære tankene om bitcoin og kryptovaluta enn jeg. Så den kombinasjonen tror jeg, ja. Jeg håper de fikk med deg hoveddelen av innholdet hans. Skal jeg gå tilbake til presentasjonen min. Vi er snart ferdige for i dag også. Skal vi se her, ja. Før vi avslutter, litt om, han snakket jo om Bitcoin Genesis blokk, altså den første blokken i blokkjeden som er Bitcoin, som ligger under Bitcoin, om du vil. Den ble så å si håndlaget. Oppfinneren måtte da sette i gang systemet med å lage den første blokken. Og meldingen som ble puttet inn i den blokken,
Så Andreas Antonopoulos var inne på, og det er The Times 3. januar 2009. Chancellor on brink of second bailouts for banks. Altså finansministeren, eller sentralbanksjefen, sentralbanken, på nippet til å måtte sette i gang en andre stor redningsaksjon, altså bailout, økonomisk redningsaksjon. Den meldingen viste i alle fall to ting. Det viktigste er koblingen til finanskrisen, altså koblingen mellom bitcoin og finanskrisen er klart tydelig. Det andre er også viktig. Her er originalavisen, der de ser overskriften. Og det handler om at det var et bevis for at bitcoin ikke kunne ha vært laget eller sett i gang før 3. januar 2009. For da kunne ikke Satoshi Nakamoto ha visst at dette ble hovedoppslaget i avisen. Vi skal se nøye på dette med tidsstempling, da, og så ha en garanti for at ting har kommet på rett tid. Ikke før, og ikke senere. I alle fall ikke før. Det er ekstremt viktig i dette systemet. Så det var også, det var en viktig sak, tidsstemplingen. Her er koden. For deg og de kanskje leser heksadesimal kode. Det er ingen, håper jeg her. Men dette er da den første blokken i systemet. Ikke bryr deg om. Men de finner jo at meldingen her da, i klartekst. Og alt det andre der, hvis du ser på det på en litt mer strukturert måte, det der er jo da koden om du vil, men litt mer strukturert. Og forklart, vi skal ikke gå inn i detaljene, se på noen få ting før vi avslutter. Først, number of transactions. Det var en transaksjon i den første blokken i bitcoin-systemet. En transaksjon, og det var systemet som ga 50 bitcoin til den som laget blokken. Det var den transaksjonen. I starten så var det 50 nye bitcoin for hver tiende minutt. Den som setter i gang, den eller de som setter i gang dette systemet, de driver av mer eller mindre alene det første året. Den eller de personene har rundt 1 million bitcoin. Så aldri har vært rørt det. Den dagen de rører deg, så blir det avslørt hvem som står bak. Det er litt fascinerende. En transaksjon, ja. Outputs, altså det var det 50 bitcoin. Står der. Og alt dette andre, da skal vi skal grave litt i det, men ikke mer enn vi må, men vi er nødt til å grave litt i det. Og da blir senere. For da tror jeg vi skal vi se. Ja, jeg skal helt avslutningsvis bare ta hovedsaken i, ja, en slags oppsummering eller refleksjon av den videoen da. Vi har vært inne på det i løpet av videoen da, men bitcoin, kryptovaluta, det er ikke spesielt viktig for oss her i Norge. Kanskje ikke i vestlig verden heller, det kan jo diskuteres, men for mange av de som bor i land som har store økonomiske problem, så kan dette være viktig. Og da er det alle de som ikke har
ikke får finansielle tjenester, og det er ganske mange. Og hvis de kan koble seg på den globale økonomien, så er det klart det vil ha enorm betydning. Viktig moment her er at bitcoin, kryptovaluta, så det er utenfor det normale systemet, det vil kunne fungere som et ris bak speil. Altså, hvis landet kjører økonomien i grøfti, så kan innbyggerne flytte pengene til et annet system. Og det er voldsomt vanskelig å stoppe dem i å gjøre det. Så det kan ha en oppdragende effekt på nasjoner. Personvern er en viktig bit her. Vi går mot et kontantfritt system, et kontantfritt samfunn. Og det betyr at alle betalinger vi gjør er loggførte og sporbare, og vil kunne brukes, og vil bli brukt på ulike måter. I dag har vi kun kontantbetaling, så mulighet for anonym betaling. Og kryptovaluta kommer inn sitt alternativ. Bitcoin er ikke anonymt, som vi også kommer inn på, men pseudonymt. Altså, det går an å finne ut hvem som er avsender og mottaker. Men det er ikke helt enkelt å gjøre. Andreas Antonopoulos snakker jo da om en valuta som ikke kjenner noen grense. Denne går over landegrenser uten problem. Ja. Det er også en viktig sak. Derfor blir det heller ikke bare innenfor ett land at kryptovaluta kan fungere som en slags ris bak speilet. Det siste her, bitcoin er per i dag det sikreste åpne IT-systemet som finnes. Så for et sikkerhetssynspunkt er det også viktig. Og fordi vi kan lagre andre ting enn valuta. Vi så den meldingen som var i den første blokken. Det er bare en tekstsnutt som er lagt inn. Det er plass til noen få tegn, ikke mange, men det er plass til annen informasjon enn valuta. Den blir brukt i dag til ulike ting. Den kan brukes til mye mer. Da slutter jeg der, og så, neste gang så blir det for fullt inn i denne her artikkelen her. Så da, hvis ikke alt har lastet den i, anbefaler jeg at de gjør det da. Så takk for i dag.